God morgen! God morgen! Det er faktisk en veldig fin dag i Moss i dag. Når jeg sto opp til morgendag, jeg hadde egentlig tenkt å få vlogga det, men så gikk jeg i dusjen, for jeg tenkte, nei, jeg kan vlogge det etterpå. Jeg fryser, bortsett fra det, så går det greit. Men så var det borte da, innen jeg sto opp. Jeg får ikke til vloggevinkelen i den bilen her. Sånn, det er faktisk 5 varmegrader ute, så det er ikke... Ja, og det er litt skyete, men ellers er det faktisk blå himmel. Det ser ut som det kan bli blå himmel løpet av dagen. Så, veldig bra! We're off to a good start! Ja. I dag. En ting jeg hadde tenkt å snakke om i går, som jeg bare totalt spacet på, for at vi så på Dory, var det at vi får en del spørsmål på Snapchat, på videoene og sånne ting, om vi kan hilse til folk i videoene. Vi vil gjerne vite, holdt jeg på å si, når dere har bursdag og sånne ting, for vi synes det er kjempegøy å gratulere dere med dagen og sånne ting, men vi kommer ikke til å hilse til folk i vloggene når ikke de har bursdag. Eller på Snapchat, My Story og sånne ting. Det har jeg nødt til å gjort bare fordi at det er så mange av dere nå, og vi får så mange spørsmål. Og hvis vi sier ja til en, så må vi si ja til alle, og da blir ikke vloggene noe annet enn at vi hilser til folk. Og vi har bare ikke muligheten til det, og det er derfor vi må ha gjort det på den måten. Men hvis dere sier ifra når dere har bursdag, så gratulerer vi dere mer enn gjerne, men det blir ikke noe av at vi hilser til folk bare for å hilse til dem. Vi er utrolig takknemlige for at dere ser på videoene våre, og vi skulle veldig gjerne gjort det, men vi har bare ikke muligheten til det dessverre. Så derfor så har vi liksom på en måte valgt å gratulere dere med dagen i stedet. Altså, det var jo en stund vi gjorde det på Snapchat, og da ble vi liksom sittende, ja. Da kunne vi bli sittende i timesvis. Og... For så fort vi hilste til en, så spurte alle andre om vi kunne gjøre det også, ikke sant? Og da måtte vi jo nesten gjøre det, for at vi kunne ikke da ikke gjøre det mot noen, for det er jo kjempeurettferdig. Ja. Så derfor så har vi nå på en måte bare satt en stopp for det, både på Snapchat og på, eller i vloggene. Ok, så jeg er nødt til å prøve å gjøre et eller annet. Jeg er så daff. Jeg har så lite energi om dagen. Jeg tror det har noe med det at huet mitt er... jeg tenker så mye om dagen på operasjon og hva som kommer til å skje, hva de skal gjøre, hva de ikke skal gjøre, når hva skjer. Altså, jeg får jo vite det. Nå skal jeg jo til... og snakke med kirurgen til tirsdagen, så jeg får vite hva som skjer der, men jeg liksom... måtte jeg ha vært så forberedt da på at alt skulle skje på en gang og sånn, og nå er jeg redd for at det ikke skjer. For da må jeg kanskje vente kjempelenge til, og det er liksom sånn... Det er så mye tanker som surrer rundt i huet mitt, at jeg er så uten energi. Så nå må jeg bare prøve å få gjort et eller annet, men samtidig så har jeg en litt sånn stikking i magen, sånn ømhet i magen. Så jeg bør egentlig ta det med ro, men jeg orker bare ikke. Jeg orker ikke å sitte rolig og ikke gjøre noe, så jeg får bare gjøre litt nå, og så får jeg slappe litt, og så gjøre litt til, og så slappe litt. Ta det litt sånn på, hva heter det? Litt sånn om hverandre. Yes! Pluss at det er kaldt her. Selv om det er ikke så kaldt ute, men så er det kaldt her inne. Og så kommer jeg til å snuble i den ledningen 20 ganger i dag. Men det er sånn får det gå. Jeg har da fått rydda. Jeg har kastet masse produkter som på en måte vi har åpnet for lenge siden, som ikke vi kan bruke lenger. Og produkter som jeg vet at vi ikke liker, som vi bare har hatt her. Så det eneste som står igjen her nå er litt sånn feminine produkter oppi der. Og så er det sånn... avløpsrenser, og den vi vasker sminkekostene med, og så litt grann produkter oppi der, men det skapet her pleide å være fullt, og nå er det ikke det. Jeg har også fått satt masse produkter inn i boden der det skal være, men det har jeg ikke tenkt å vise frem, for at det kommer i en video ganske snart, på grunn av et eller annet, så da får dere følge med på det. Jeg har også på en måte... vært på shopping, for jeg har tatt ut et par ting som jeg tror vi trenger her ute. Av sånne såper og sånn. Så
eller ting som jeg vet vi kan ha under vasken her. Jeg fant også ting som vi har kjøpt på IKEA for lenge siden, som vi... ja, altså det her er ting da som vi har kjøpt på IKEA for lenge siden, som vi tydeligvis har brent å pakke ut. Så jeg fant tre sånne kryddeglass som må kjempe inn i. En gryteklut og en liten stekepanne. For jeg er ganske sikker på at vi hadde... At tanken har vært å bytte ut den lille som vi har, så da... Ja, da har vi det. Jeg skifter ikke ut av joggesko, altså. Jeg går i joggesko. Så jeg kommer på gresset, så ikke jeg detter. Det siste jeg trenger nå er å lande på ryggen. Her hadde vært fint å ha neglelakk. Hello! Hvor kul var ikke den der? Den var veldig kul. Jeg har funnet genial ting til å sortere neglelakk i. Åpne bursdaggaven sin. Happy birthday! Det er egentlig litt synd å rive det fine gavepapiret da. Jeg har krøllet det noe innmari når jeg pakket din, så sneak peek. Og se på mange måter. Det, sånn, det var veldig synd å krølle det, men nå river det sikkert det gikk inn. Her er det noen som kjenner meg litt godt. Jeg må vise frem i vloggen. Uglenøkkelring. Melding. Oi, da var jeg noe. Pikachu-sokker! Hvordan visste du at jeg ønsket meg det? Vi har vært inne i hudet. Okay. Det er også Pokemon Go. Ja. Scary. Oh, you need a cover! Sokken er faktisk fra London. Fancy. Så det er English socks. Det er sånn her som du kan ha uten å søle. Ja. Søle? Har jeg vært for lenge i Oslo i dag? Ja. Sånn er vi også. Altså, jeg så faktisk på den her. Ja, så tenker jeg, altså ja, det er strengt tatt julepynt, men stjerne, det gjelder jo hele året. Stjerne julepyntet her. Den skal jeg ha på leserommet. Så bra. Tusen takk. Vær så god. Hva sier man? Sier man bare hyggelig, sier man vær så god. Jeg er alltid så... Ja, ok. Vær så god. Og så har du sånn, å gi deg vår slamm. Jo, det funker litt på hodet. Nei, det funker ikke. Nei. Hei. Hei. Bare skutte ned, det var ikke mat. Jo. Nå fikk du en veldig søt video med at hun tok nesa opp i kamera. Jeg blir helt svimmel av å se på det jeg har fargelagt, men bortsett fra det, så. Home sweet home. Er det ikke det man sier? Oi, jeg merker at det har vært en litt lang dag, ja. Det var veldig deilig og avslappende å være hos Kine. Men jeg merker at jeg har hatt en lang dag i dag. Jeg merker at vi har hatt mye å gjøre på jobb. Så jeg er en smule sliten, for å si det sånn. Jeg har nettopp... Vi var snakket med Guru på telefonen mens hun kjørte til Petter, for hun skal sove der i natt. For hun har jo sånn Bluetooth. Oi, hei, hvor det går. Bluetooth, høytaler, snakke ting i bilen. Så vi kunne prate sammen, for hun ville at jeg skulle se på hva hun hadde gjort i boden og under vasken og sånne ting. Og hun har jo vært så flink i dag. Det har jo blitt så ryddig organisert. I like it, I like it. Åh, jeg glemte å kjøpe bananer. Ja, ja. Jeg synes det var veldig godt å ha bananer sammen med den her, for den var litt hem. Alene, det skal jeg innrømme. Men
Jeg glemte å kjøpe bananer. Så da... Altså, egentlig, så, faktisk så kjøpte jeg bananer i dag, men de er på jobben, for jeg kjøpte for å ha så mellommåltid på jobben. Så ikke for å ha hjemme. Fail, kalles det. Nå går jeg egentlig litt rundt meg selv, merker jeg. Noe som ikke er nødvendig i det hele tatt, men jeg... Guro har også funnet en sånn IKEA-pose. Jeg vet ikke om hun har snakket om det her en gang, jeg. Men hun har funnet en sånn IKEA-pose. Jeg tror hun har snakket om det. Men se på det lyset her, da! Det lukta jo bare så fantastisk. Men det her... Jeg lurer på om det blir sånn baderomslys. For det lukta... Fy søren, det lukta godt. Excuse me, why I sniff this? I like it. Oi, sånn. Det har falt bestefar og vi. Egentlig nå, vet du, så skulle jo jeg vært like flink som Guro og bare gjort et eller annet her. Ikke det at, altså nå er det ryddig her og sånne ting. Men det er sikkert et eller annet jeg kunne organisert eller noe sånt. Men jeg orker ikke. Og så siden jeg skal på jobb i morgen, så er jeg litt sånn at nå har jeg egentlig bare lyst til å sette meg ned og slappe av litt. Jeg må redigere vloggen. Så jeg tror faktisk det at for klokka har blitt 9:55. Jeg skal ikke legge meg riktig enda, men jeg vet ikke hvor mye mer det er å vlogge. Så jeg lurer på om jeg bare sier natta nå. Og så hvis det nå mot all formodning skulle vært noe mer å vlogge, så bare har dere allerede sett det før jeg begynner å snakke om det her. Eller om det kommer rett etterpå, eller hva det som skjer. Men jeg sier natta nå, ja, så har jeg i hvert fall gjort det. Så får vi se hva som skjer resten av kvelden. Men jeg tror ikke det er veldig lenge til jeg skal gå og legge meg. Så jeg har lyst til å bare få redigert vloggen. Men vi ses i morgen, og så får dere ha en flott dag. Natta.